Ok, mine venner. Dette her er et rot. Vi er nødt til å rydde opp i ting, både lag, men også hvordan ting ser ut. Vi må ha Arsenal-logoen, eller Norge-logoen. Må vi få drakter på plass. Det er det. If you look good, you play good. Ok, Arsenal-logoen på plass. Boom. Jeg gjør sånn, ja. En liten cheek igjen. Boom. Vi byr, vi. Way! Get in! Stadion. Der er den i bruk. Jeg tror det er bra med svart. Sånn, og så kjører vi inn Arsenal. Nå ble det plutselig mer hjemmekoselig. Vi må jo ha rød stadionfarge. Boom. Ok, det vi kan gjøre nå, det er å prøve å oppgradere det laget her. Vi har litt ekstra FIFA points. Det jeg har lyst til å gjøre nå, det er å få inn Gabriel Jesus. Og begynne på Evoen av han. Og da kjøper jeg enten Jesus, eller så får jeg det i pakke. Så vi går ned til maks 900 FC points nå. Fordi vi har 3 drafts disponibelt. Det er god plan, det. Det er god plan. Ok, så Sørlodt ligger der og chiller fortsatt. Jeg tror ikke det er vits å plukke den opp. Men vi kan bare gønne videre med et par ekstra packs. Singo 77 pace. Nja. Jeg, ja, jeg er jo lutfattig. Som at jeg kunne fått åpnet den, sier. Edin! Ok, vi har nok til 2 til i hvert fall. Oi, det er en dame. Caroline. Oi, Rolfo. Nei. Who is this? Det er wack. Jeg vet at det ikke er walkout, ok? Glass. Det er is på svensk, det. Hun heter is. Takk for meg. Ok. Boom. Lo Celso i siste pakka. Han er høyt rated da. Det kan være at det er en sjelden under. Kan det ikke det? Bro. Vet du hva? At han er... Jeg skulle å discarde den, men... Bro, it's a game. Han fortjener å bli discardet, men sorry, ass. Jeg er lutfattig. Status nå er at vi trenger en spiss. Det blir ikke Sørlodt. Sorry, broder. Du er for treig. Jeg tenker Gabby, ass. Dette her er strålende. Dette her er briljant. Jeg skal finne en jomfru. En jomfru, Jesus. Det burde ikke være så stort problem. Vet du hva? Jeg liker det. Han hadde vel 33. Faen. Boom. Ok! Jomfruen Jesus. Velkommen skal du være. Ok, Morata, du gikk målløs av banen i min første kamp. Det er nok til oppsigelsesgrunnlag, altså. Inn med Gabby, Gabby, Gabby! Strålende. Det her liker jeg. Ok, jeg tror jeg også er såpass sikker på at jeg vil bruke Gabby. Jeg vil kjøre Evolution Spawn. Er det bare jeg som nørder ut av det der? No challenges required. Så er den markert på en litt annen måte. Åh, gimme, gimme! Gimme, gimme! Fasit, kjør. Boy! Åh, den! Den lille sånn glinsy-glinsy nå. Og så er det den her. Den kan Gabby gå rett inn i. Faen, jeg får ikke noe pluss skill moves da. Dette må jo være bra. Se på det kortet. Det kortet ser jo sykt ut. Powershot pluss da. Er ikke det bra? Hvem andre kunne vi ta liksom? Det er bare spisser. Nei, jeg gønner Gabby ass. Jeg gønna Darwin i fjor. Det er Gabby season, man. Fowdepow! Nå er vi der. Ok, ok, ok. Så vi må spille 3 matches i Rush Rivals eller Squad Battle, så vi må vinne 2 av de. Og så må vi putte 3 ganger og vinne 3 kamper til. Vet du hva? Det er dagens mission. I dag... Er det faen meg grind? Nå skal vi spille kamper, boys. Dette her begynner å bli et ganske solid lag, da. Nå må vi bare vinne 2 kamper, spille 3, og se på Ødegård. Han har markert. Bro, se på bakgrunnen! Jævlig fett! Ok, men hvem er spillere som vi vil ha i klubben her? Ok, mine damer og herrer, hva tenker vi om det her? Spille et litt svakere lag, spare lånekortet. Nå prøvde vi det i forrige kamp. Jeg tror ikke det er noen vits å bruke opp de lånene her før vi faktisk skjønner hvordan spillet fungerer. Det er filmy. Ok, jeg må også ha chemstyle på Gabby. Jeg må være litt forsiktig med hva jeg bruker på de gutta her også. Men Hawk er safe. Så det er det. Jeg vil ikke gå ut og kjøpe chemistry styles. Så det jeg gjør er at jeg bare dunker på de to, og så finner jeg det som er gode. Kanskje vi beholder Savinio. Kanskje vi beholder Diallo. Vi må se det litt an. Remember, lads. Dette er et maraton, ikke en sprint. Og vi begynner med noen matcher nå. Å, helvete. Han har packet Marquisio, han, ja. Det er et sykt kort å packe. Who is this guy? Hvordan har han fått så mange objektivkort allerede? Hva faen er det her for noe? Jeg liker ikke. Vi får 2 L's i sekken. Nei, vet du hva? Skjerpings. Hva skjer med at han er boks til boks som jager meg? Hvorfor er den oppe hele tiden? Jævlig irriterende. Saliba har vi nok ikke råd til med det. Bro, jeg dekker det rommet der. Han her har grindet. Hvordan har han hun allerede? Men, det er også noen deilige stunder. Med stikkere fra Ødda. Finesseskudd fra Gabby. Ja, ja, ja. Nei, men åh. Det går bra å tape 2 kamper på rad. Low key, men jeg er nødt til å få en goal. I'm cooked. Udogi. Udogi. 3 ut. Strålende. Inntil Gabby. Der ja! Faen! Er ikke den helt rå? Se på Ødda. Se på ballen. Se på brassesparket. Fra Gabby. Bam! Ok.
pølle nå. Strålende. Ok, men Gabby er litt sånn som han er i virkeligheten. Kommer seg til posisjon, litt vaksinert foran mål, men det går fint. Jeg tror jeg må vinne totalt 5 matcher for å få oppgradert Gabby, og det kan bli brutalt, ass. Og jeg skal ikke på squad battles allerede. Hvordan får han ballen der? Ok. It's a learning process. It's a learning process. It's all good, all good. Get your love! Se, nå bytter han. Kølle. Folk er gode, altså. Han har Nico Williams. Hva faen skal jeg gjøre? Så det er mye hardere å få de nederlagene her, som jeg hadde fått uansett, med et metalag. Er det kødd, eller Gravenberg? Ja, ja. Da har vi 2-0-tap i sekken, men det går bra! Det går bra! Fuck, vi kjører Romero, da. Ja, det går bra. Romero, kjør. Oi. Ja, han tok en L der, da. Sasic, eller nei, bra shooting, men... Vet du hva, nå føler jeg meg confident. Se, nå triller vi kule. Vriver vi over til Diallo. Kjør! Han skal ikke rekke å ta pause før jeg putter den her i goalen. Gabby! Edda! Ai, faen, høyrebeina! Nei, Edda er 2-star weakfoot, eller er han 3-blitt? Han burde være 3 nå. Han skårte en god del med høyrebein i fjor. Han er 2 fortsatt, ja. Skam. Boys! Nå kjenner jeg det. Nå kribler det i kroppen min. Nå blir det goal og seier. Vi er i gang! Mine damer og herrer! Martin Ødegaard med sin første goal! Og den er faen meg clean, baby! Come on! Du kan bare føle det av og til, og jeg følte det nå. Bro, who let boy cook? Slutt da! Ja, null stress. Det er så deilig at det er Ødegaard som skårer først også. Det er viktig. Det er verdt å ta på 2 kamper for. Og så stikker han nå. Bam! Det er faen meg bra ball også. Åh, det er nærme! Ja, balle! Åh, han prøver seg han. Jeg hyller det. Hey! Who let boy cook? Assist og goal! Gabby! Faen, nå koser jeg meg! Nå er vi der! Ja. Åh, faen, balle. Fint. Ja, men... Romero er for treig. Ah! Men hvorfor bytter han i... Come on. Prøver meg. Åh, jeg tar frisparket. Dommer! Takk. Faen! Åh, nesten bra! Ødegaard injury. Dette her er jo ikke bra. Det er litt sånn delayed, sånn som det alltid pleier å være. Men nå var det ganske voldsomt. Åh, kjør deg Diallo. Iskaldt, Diallo! Go on the star, boy! Kjør da! Der, ja. Jeg prøvde egentlig å sende det til Ødda. Strålende. Ødda er det. Hei! Han tar ned en uskyldig Ødegaard. Åh, her kommer Panenka, vet du. Her kommer Panenka. Kom med deg, Ødda. Kjør da! Ja! Vi er i gang, mine damer og herrer. Åh, jævlig, han har på seg GoPro, jo. På første seier, let's go! 5-2, Ødda med 2 goller og 1 assist. Klokker inn stats nå, deilig de! Oi! Det er spennende lag. Det er så jævlig deilig gjort. Faen. Åh! We take those. Støkt som juling, men det er desperate times, early game. Åh, fy faen, det er så bra. Åh, det er deilig, vet du! Det er ikke noen skill moves involvert eller noe sånt, men det er bare deilig kontrollert gjort. My captain. Oi, det er en veldig fin scoring, da. Det er veldig fortjent, også. Jeg skal gi inn det. We got it! Ok, viktig seier. Få det på! Nå, mine damer og herrer, tror jeg vi kan. Yes! Oppgradere en liten Gabby Jesus. Jeg vet ikke hva han fikk oppgradert nå. Overall 1, physical 3, passing 3, defending 1. Mid, men det er noe. Og så har vi her, da får han powershot.
Jeg kan like powershot, ja. Hva får den i langskudd da? Shotpower 87, longshots 82. Men lowkey, du kan bruke det innenfor 16 meter nå. Jeg tror han er tjent med å ha det uansett. Jeg liker det. Ja, Vicario. Faen, enda Marquiso. Nei, det er han her igjen! Oh no! Oh no, det er han her igjen. Ok, men jeg har blitt en bedre mann nå. Jeg har blitt en bedre mann. La oss vise at vi har vokst. Jeg går. Kølle! Det overrasker meg ikke. Åh! Jeg har slutt til å score langskudd med Ødda. Satan, men jeg ligger under. Skru på huet. Okay, skru på huet nå. Huet min, vi kan rekke et uavgjort i hvert fall. Ikke at det har noe mye å si. Vet du hva? Vi skal rekke seier, vi. Fuck det. Ja da! Come on! Se, der spiller vi bra. Come on. Vi rekker en til. Ok. Ja, baby! Hæ? Så du jeg skrudde på huet? Nøyde meg ikke med uavgjort en gang. Vi går for seier, sa jeg. Hæ? Upsi. Åh, det var en deilig seier, ass. Da møter vi på nytt. I'm getting the hang of this game now, ok? Jeg kommer ikke til en sjanse mot den i stedet engang. Ok. Oi, Kukureya. Oi, han hittet Matuidi, det er litt fett. Åh, det er så deilig, Ødda. Gabby, nærmeste. Faen, det må sitte, mann. Der burde jeg egentlig bare gå forbi keeper, for jeg vet ikke hva som er meta enda. Low key, like 4-3-3 enn så lenge. Merker at jeg er ordentlig på offensiven, da. Åh, god gutten! Der er vi! Go on the land! Sexy. Uff. Trivella også, eller? Dusj. Kjør deg, Ødda. Nei, men du beveger deg ikke som en spiss nå, Gabby. Der derimot. Der derimot! Der er du en kjøter på topp. Bra jobba, mann. Fuck, det er bra, ass. Åh, det er bra. Nei. Faen. Ordentlig, jo. Kjør. Der er Gabby. Gabby, for faen, mann! Ah! Faen, det der var kanskje my opportunity. Nei, vi skal få en til. Få en til. Faen. Se, det er noe rart når man mister ballen av og til, ass. Nå har jeg prøvd meg litt på R1, men det har gått ganske midd så lengt. Men er det mulig å få ekstra tid her nå? Nei, bu! Uavgjort er møkk kjedelig. Oi, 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 se Roberto! Det er opplegg. Så jeg har jo... Åh, Trivella, få se. Uff, ok. Strålende. Få se på deg, graven. Look at the boy! Her er jeg bare hyperfokusert på Edda og... Jesus, det er klart at det er andre på det laget her også. Det er klart det. Faen, Yaya Toure er reincarnated. Jeg trenger ikke Hero og Yaya Toure engang. Åh. Faen, han beveger keeper. Men nå spiller vi bra, altså. Men fy faen, nå spiller vi, ass. Hvem er det som slapper dagen i meg? Helvete! We're cooking. We're cooking over here, hæ? Det er en til på Gabby. En seier til. Den her er klink. Men jeg tror han er livredd for rage quit-greiene. Gabby Jesus! You naughty, naughty little boy! Holy fuck, det der er deilig, ass. Han har the exaggerated swagger of a young Brazilian. Åh! Se han kriger. Helvete, hvem slappet monster i meg? Det er jo ikke forsvarlig, det greiene jeg holder på med nå. Ren. Åh, Jørgensen! Bro, hvem er han her? Har de det enda spillet for Chelsea? Oi, ups. Ja, da, nå er det 4-1. Nei, bro, Jørgensen er bare... Man gjør nøyer. Åh, der ja. Chippen. Og kneerne i trynet i stedet for. Jeg liker det. Oi, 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 4-0.
Deilig det. Ok, det har vært en god grind sesh. Jesus har bøtt deg inn. Nå må vi bare vinne i siste, men da må vi få inn en ny høyrebekk først. Skal vi se. Ostrawi. You've done absolutely fucking nothing. Jeg har klart merket at han har vært der i gang. Det som er nå da, er at vi har høyrebekker. Oi, de her blir litt for dyre, ja. Jeg tror det må bli Dalo, altså. Dalo er billig, meldes det. Nei, jeg tror det må bli Dalo, ass. I like it. Boom. Sweet. Ok, Dalo nye. Og da er jeg litt usikker på om vi kan ha to evolutioner samtidig. Da kan vi få Dalo opp til... Oi! Det er et bra kort. Ja, ja, fasit. Boop. Da er vi i gang der også. Kan jeg aktivere da begge? Nei, jeg må gjøre meg ferdig. Ok, da gjør vi oss ferdig med Gabby. Og så er Dalo neste misjon. Å, Lacroix. Ødda! Ødda, hvem faen er det her? You're going down. I'm the real Ødda owner here. Huh? AJ Chabelle. Vent, er det han fra beta? Faen, kanskje jeg spiller mot Nick? Ja. Men jeg vet ikke hvem Ibsen er. Han virker som en all-right type, ass. Virker som den mest sånn rolige av alle beta, egentlig. Uff, deilig. Rivella. Come on! Åh, de her er rett ute. Kølle! Se på Jørgensen! Chabelle rager! Skal vi vise laget etter kampen? Ja, da får jeg oppgradert... Forhåpentligvis. Den er oppe i vinkelen, mine damer og herrer. Low-key, Martin og Gabby koker som aldri før. De har aldri kokt ordentlig bra sammen i virkeligheten, så jeg elsker å se det virtuelt. Det er så mørkt til å begynne med, men nå begynner jeg å komme ordentlig inn i dytten, ass. Åh! Hei! Ja, jeg vet at... Totalt unødvendig. Da får jeg en måte å få fullført Gabby, da. Spesielt når Ødda skal da på scoresheet nå. Nei, kødda. Vi tar bare BAM! Åh, gutta skal ragequitte. AJ Chabelle, I'm sorry, my friend. Gå og record en Who's the Imposta-video, da! Come on! Og her har vi stjerna. Med powershot også. Jeg er spent på powershot, ass. Nå har jeg lekt meg litt med det. Og det kan bli nice. Look at that beautiful boy! Hæ? No joke, det minner meg om footies-kortet hans. Hvis jeg bare får en til Evo, som gjør han 5-star, I'm gonna cream in my fucking pants. Holy! Vi begynner å koke. Men han her, det er bare en sånn klom som jeg har spilt med hele veien. Bro har fått 2 assist, da. Hvordan er det ligger han med Ødda? 6 goller, 4 assist. Det vil si at det gjenstår 994 mål, og 996 assist før vi har fullført Mission Martin. Easy dub, da. Men takk for at dere så på videoen. Nå er Gabby evolved. Neste episode skal vi åpne en Hero Pack, så stay tuned. Abonner, vi skal til 100K innen året er omme, ikke sant? Da må dere hjelpe til, sier fra til bestemor, bestefar og resten av familien, for det er min målgruppe. Adjø!